Da kan vi ta vel imot Alexander Ødegaard. Han representerer Vågå trekkspillklubb og Vågå spill- og danselag. Han vil spille vals, Jendejenta etter Ola Moløken, lært han Inge Jævre. Og så som nummer to så vil spille en som kallast i år som i fjor. Det er en reinlander, Ton Inge Jævre. Lykke til!